Og vi gör ju som jag säger akkurat på så går man och åker igen. Men när vi ska hämta tjata med en tillkommande kvinna först, så här var åker fiskar lika vidare här på sig igen. Och det är jag. Okay, this is Jacko Bisco Sturka going to win, eh? Okay, Christopher. Okay, Tichika will have you from Lata State. Og så er det et godt Heiðursmerki. Og andre plass er tilfall til Tore Bergsen. Tore Bergsen. Nei, de må sutte alle, de må vende deg vei. De må vende deg vei. Yes. Og tredje plass er Ingebjørg Kristiansen. Yay! Hva er det samme her? Alle mynta bare, man. Ja, det er ikke galt. Og jeg var noen garvein venn der, Estin, noen garvein garpa som så med. Og vi skal tenke det i omvendt røpest, det rett og hjertelig ikke gjør det. Vi skal tenke tre av plasset. Du er så ordentlig som Superman, du. Tre av plasset er ikke det andre enn Sikker Lambage. Hei! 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 Så er det sånn, jeg ja. Og andre plasset er Evald Rasmussen. Og første plass derfor til han som fikk vann. Synes jeg om Asta svimmer da. Ja, han som fikk vannstanden opp på rettene var inn. Jan Hestøy. Han som har lagt streipe til Jan Hest og Jesuføren er Rikard B. Thomsen. Så er de Asinderinkre. Er det Asinderinkre? Asinderinkre, ja. Her skal vi ha av tre plasser til kvinnen, eller jenten, Løyv Ellingsdatter. Yay! Och kolla på här, och kolla på här. Och andra platser tar vi tjejerna vill göra här. Det är fan det riktigt. Är det långt? Ups. Och så kallt det då. Og første plass er tilfall til Erne Katrin Olsen. Store mennesker som er fyrt. Her vil jeg! Mamma er bare smilig. Mamma er bare smilig, ja. Hun gramte så hun ikke slapper helt ut. Ja. Til dere jenter. Bakkerøy-hotellet. Det er Bakkerøy-hotellet som leder seg helt til jentene. Kjære, du må gå i rommet, Erne Katrin, jeg vet, så får ordentlig. Det er systemet, ja. Senast att det är för enkla herrar nu. Kanske det här var tre plasser, Johan Erlingsson. Gott Johan! Och nummer 2 är du just Johansson. Johan.
Og første plass tar folk til ja, vi en tur som helst ikke nytt med etter vatt under vei. 8-6-4-4, Paul Johansen. Bra panna rekord. Og man kan stekke mindre av det bøyen og lytter, så det sånn lytter samme sted jeg nærer seg. Og det Bent Mortensen som er hos mye av stedet, det tanker jeg ikke i vei. Takk for det, Olu. Takk for det, Olu. Og tusen takk for hjelp til at jeg kan sette for deg, Ulus. Jo, takk. Hei! Så jeg får bare Johanne og Honda, sier jeg, eller hva? Hei! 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 Hei!